Ok, mine damer her, velkommen så mye til denne syvende, tror vi, kampen i Norges Ultimate Frisbee NM. Ja, det. Denne kampen er mellom Trondheim Frisbeeklubb og NHHI, Norges Handelshøyskoles idrettslag. Mitt navn er Håkon Låstad, og med meg her har jeg... Aslak Strøm. Hei. Hva tenker du om sjansene til hvem som vinner her, Håkon? Altså, Trondheim, de gule laget, vant den norske serien i år. Ja. Det er jo et veldig godt og stabilt lag. Til forskjell så er det blå laget, NHHI. Jeg skal ikke si at de er på ingen måte dårlige. De har veldig gode løpere, de er veldig sterke, men de er nok litt mindre rutinert. Ja. De er nok litt mindre taktisk innstilt, skal du gjerne si. Ja. Så jeg tror nok at forventningen min er at det gule laget skal ta dette her med seg hjem. Ja, enig. Har du noen tanker om hva kan i så fall NHHI gjøre for å nøytralisere det som da er et litt mer samspilt og erfarent lag? Nei, det eneste man kan gjøre mot et mer erfarent lag som løper like fort og er dyktigere kast, er at man må overraske dem med noe nytt. Og jeg tviler egentlig på at NHHI klarer å gjøre det på en så stor grad at de klarer å vinne kampen, men hvis de klarer å overraske litt, så får de noen mål i hvert fall. Nå er vi kommentatorer her, nå skal vi lage spennende. Liksom. Ja. Ok, folkens, nei, dette er hvem som helst et race, hvem som helst kan vinne denne kampen. Og vi har selvfølgelig tro på alle involverte. Ja, men samtidig kan vi se at NHHI har ikke de samme lagene jeg har stilt med før. Hvis vi ser på listen her, så har vi Joel, som er fra Australia. Han løper fort, kaster greit. Nummer... Jeg ser ikke ryggen hans akkurat nå. Og så har vi Arja, som har spilt i flere klubber i Norge. Mm-hmm. I tillegg har vi en del... Fransk-kanadere, er det det de er? Ja. Men det er fransk-kanadere som har klart å snike seg inn i Bergen og... Sikkert utvekslingsstudenter på besøk, og de kan vi jo aldri vite hvor gode er før vi ser de spille. Det er ekstremt frustrerende å spille med folk du ikke kjenner, for da plutselig så viser det seg at de er gode. Ja. Da må du ta de seriøst, det er ikke noe gøy. Ja, så det kan jo være at NHHI kommer her og overrasker oss alle med overraskende godt spill. Vi håper på det. På Trondheim-laget så har vi, der er en kombinasjon vi er veldig, som de er veldig avhengige av, eller ikke avhengige, men som de liker å bruke, det er da Eivind. Og Ingar. Eivind er da nummer 10. Og Lars Jakob. Ja, Lars Jakob som selvfølgelig leter etter de lange passningene. Ja. Men en kombinasjon mellom Eivind og Ingar som gir passninger, løper og får passninger. Det er ekstremt vanskelig å stoppe, altså. Ja, give and go into Trondheim, det må stoppes hvis du har noen sjanse i havet for å vinne mot dem. Mm. Hvis de får lov til å give and go, som vi kaller det, at når du kaster til en annen, så løper du med en gang. Og hvis de ikke klarer å være med på den, da er forsvaret brutt, og da er det lett å score. Mm. Se her at du kan få lov å flytte deg litt over, Aslak, for jeg vil ha litt av kamera. Er du sikker? Jeg har litt symmetri her. Det er kjedelig når du sitter midt i, og jeg sitter sånn ut på siden her. Hva sier du, Håkon? Da venter vi egentlig bare på at kampen skal begynne. Vi ser at begge lag driver og tar litt oppvarmingskast. Føler litt på armene og... Ja, hvis vi ser på scorekeeperen, så tror jeg at Pancake spilte nettopp, og de er i gang med spirit scores fra forrige kamp. Mm. Ellers tror jeg nok kampen allerede hadde startet. Mm. Klokka er vel... Nei, kanskje den starter klokka 3? Ja, kampen starter nok 3, så det er 2 minutter til kampen starter. Så... Kan vi se litt på... I ulike oppvarmingsøvelsen vi har her, så det er... Det er mest bare kast og prøve å få inn følelsen av hvor disken går. Det er selvfølgelig ingen vind inndørs, men det er fortsatt, du må fortsatt ha en liksom feeling på deg selv, og hvordan... Ja. Noen ganger så må du gi ekstra med armen for å få disken til å gå der den vil, og noen ganger må du ikke det. Ja. Så det er veldig lurt å kaste seg inn i hver kamp. Og banen her er jo litt spesiell i og med at det er en lang sidelinje, altså forbi utenfor streken på ene siden, og så er det en kort på andre siden. Mm. I tillegg er ikke takhøyden veldig høy, så det er lurt å bli vant med de ytre forutsetningene med kastet litt i starten, så han vet hvor... Vi så jo at du spilte en kamp nå nylig mot Pancake, forrige kamp. Og da kom taket inn i spill. Tror du vi gjør det? Pancake er et lag... Nei, unnskyld. TFK er et lag som er veldig glad i å kaste langt og høyt. Blir de hindret av at taket er relativt lavt? Jeg er ganske sikker på at det blir det, for når de har vært i Trondheim og spilt turnéen der, så har de høyere takhøyde i spektrum der de pleier å spille. Så her kan det fort skje at de går på gammel vane,
kaster en hammer eller en blade, og så går han rett I taket. Mm. Så det kan være en utfordring for TFK den kampen her. Samtidig har de allerede spilt to kamper I dag, så kanskje de allerede vant med banen. Nå ser vi at de gjør seg klart til første avkast. Sjekker alle tiden sin og gjør seg klart. Ingar Ballo gjør seg klart til å få et fint og langt... Ingar Ballo sjekker pulsklokken sin. ja, det gjør faktisk. Men ja, så da vi I gang med kampen mellom TFK og NHHI. Ser vi at vi ikke helt kalibrert på kasten enda. Så da ble det brikkast. Det en fordel for dere å gå litt lenger frem på banen når vi starter. TFK kjører man-man-forsvar med Fors bort fra kamera. Litt upresist der fra NHHI. Det betyr at TFK får plukke opp disken der den ligger. Og vi får se om TFK klarer å gjøre et raskt angrepp. Ingar Ballo med disken som må ta en lang passning. Her ser vi Ingar Ballo til Lars Jakob. Var det som var ment, tror jeg, men det sto inn I veien der, men vi målte TFK likevel. Det var JT som mottok disken. Jep. Han også en av disse utvekslingsstudentene, da. Så egentlig fra USA. Det kjekt med en utvekslingsstudent fra USA. De har en tendens til å være gode. De har en tendens til å være gode. Det litt mer utbredt I USA enn I Norge, kan vi si. Det lov å påstå. Da får vi se. Da står Pancake klar til å spille forsvar. Du mener TFK? Unnskyld, TFK. Og disken går. Hvis jeg ser litt på det som skjer her, nå har jeg hatt to der de nesten tar disken, og så kan jeg si at det flaks eller uflaks, men det som skjer er at det går så på margin her, alle spillene her, at dette en klasseforskjell vi kan se allerede med at de kaster presist eller ikke. Men her ser vi at Inger hadde en kaster var veldig ambisjøst. Forsvaren sto rett foran den som skulle ta seg I tak, og det en dårlig beslutning. Du litt sånn fanget på sidelinjen, disse NHH-karrene. Det et nylig kast. Dessverre den ut. Den lander på linjen. Da får vi se om det... Da det selvfølgelig ingen dommer I sporten, så vi har en diskusjon da, mellom de forskjellige. Ja. Og jeg tror han selv mener han var inne. Samtidig... Mens alle rundt han sier han var ute. Det sånn det ser ut herfra. Ja, og det som vanlig gjør da hvis du en erfaren spiller, si at du ute, for det sjelden du klarer å ta frisbeen samtidig du ser på beina dine. Så hvis alle rundt deg på sidelinjen og rundt deg sier han ute, så pleier han bare å si ja, det greit. Ok, vi klarer ikke å bli enige om han var ute eller ikke. Så da går disken tilbake til han som kastet. Ja. Og så prøver han å gå tilbake til cirka de posisjonene han var I når disken gikk. Mm-hmm. Men her ser vi at det ikke helt samme plass, men det ikke så farlig så lenge alle enige om at dette greit. Ja. Da... Oi, oi, oi. Litt grann skrett. Oi, oi, oi. Litt risikabelt kast her. Og Ingar tar et glimt. Ingar kjører på, men dette da det andre kastet på det poenget han har bommet på. Så nå tror jeg... Nå tror jeg TF kommer å gå litt selv og roe litt ned og prøve på de sikre tingene selv om de antakeligvis tror de skal slå NHHI. Hvis de fortsetter sånn, så vil de fort gå på et tap. Det jo det som man vil aldri bli... Oi, ja, bra forsvar av Magne. Og her prøver jeg å sette opp et rolig TFK-angrepp. Ser vi nummer 8, Gajan. Og Gajan til Steinar. Akkurat ikke tatt disken. Dette en call? Det kan være at Steinar mener at han vil bli dyttet av nummer 18 her. Så vi ser, da det igjen en liten diskusjon der man prøver å finne ut hva det som har skjedd. Og ingen call. Vi tekte en call, så... Da får NHH begynne med disken. Den lå egentlig, men han velger å gå tilbake. Ja. Så ser vi Trondheim. Her ser vi gjør en dårlig beslutning igjen. Steinar får I prinsippet en handblock der. Veldig bra forsvar. Ja, og Steinar og Magne, god kombinasjon av skår til TFK 2-0. Det interessant å se hver gang TFK får disken, så de veldig interessert I å score. Ja. Men så det mye lange kast, mye sånn en passning her og en passning der, altså rett inn I målet. Mens NHH kanskje ser ut som de sliter litt med det. Med de korte passningene og så rett inn I målet. Det mye mer fokus. Altså, eller NHH prøver mye mer på de korte. Ikke sett de prøver på en lang eller prøver å snike den inn. Du hadde den som var rett ute I sted da, men... Du ødelegger poenget mitt her. Nei, men... Seerne husket ikke det. Men jeg enig med deg at det nok litt mer målkort enn de TFK da. Vi fikk ikke noe beskjed fra produsenten vår, hva vi snakker om. Men ja. Da ser vi litt dårlig da, altså. Ja. Skal jeg ta med en frihet da, ødelegge systemet deres. Ja. Ja, da ser vi NHH I angrepp. Du har Joel Disken her, senter nummer 1. Går ut på siden, veldig bra break. Og den går fort og rett I hendene til Joel Park.
Det er bra jobba. Det da et rykte som går at Joel er sammen med Aria, som er nummer 10. Kan det stemme? Det stemmer. Ja, det stemmer. De bor faktisk ikke i Bergen, de bor i Kongsvinger. Så de er jo da blitt... leiesoldater. Ja, leiet inn for NM da. Og du ser jo at NH har ikke så mange spillere, så det er nok et bra... Bra beslutning av NHI å få noen ekstra spillere. Vi ser her, TFK i angrep. Eivind med disken. Rette Gajan, tilbake til Eivind. Ah, det her er så nydelig. Her ser vi den give and go-en da. Han kaster disken, løper, får han tilbake igjen, kaster disken igjen. Så skaper de rom, de skaper spill, og så blir det en nydelig passning til Vilde. Ja. Veldig, veldig. Dette er klassisk, klassisk det vi nettopp sa, klassisk TFK-spill. Ja. Give and go, give and go, bang, rett i målet. Så det er dette NHI da må prøve å stoppe hvis de har en intensjon om å vinne denne kampen. Ja, det må de. Men ser vi at det er overraskende jevnt. Etter 5 minutter så står det 2-1. 3-1. Det er 3-1, ja. Det er visst 3-1. Jeg ser på streamen, og Aslak ser på poengtabelen. Ja. Gutter, 3-1. Vi tar det etterpå. Da, ja. Da var det på 3-1. Da ser vi at de... Oi, oi, oi. Risikabelt. Nummer 14, Eivind, tar den. To Eivind på banen, selvfølgelig. Bare for å gjøre det enkelt. Oi, oi, oi. Den ser ikke Eivind. Han springer og ser at det kommer i endzonen. Da har vi en pen break igjen av nummer 1. Han er nok en av de mer erfarne spillere på laget. Derfor er det nummer 1. Ace number. Jep, jep. Fin dømt. Ja, litt give and go fra NHO også. Ja, her ser vi Inger står veldig nærmt til marken der. Spiller veldig tett på. Oh. Og det er score for NHO. Det var... Her ser vi nummer 1 og nummer 3 sentral igjen for NHOI. Jeg tror at de er to av de mest sentrale spillerne. Det er noe med NHO sitt angrep som føles litt grann, ufokusert, kan jeg det lov å si. Det er litt mindre ro, det er litt mindre kontroll. Alle passningene føles litt mer usikre. Ja. Uten å være stygg med noen, så føles det enda sammenlignet med norske seriemesterne TFK. Men som vi sa i starten, så gjelder det for NHH å gjøre noe uventet. Og når de kaster disse passningene som kanskje ikke er forventet, for de ikke er trygge og de ikke er sikre, så ser ikke da NHH, nei, TFK at dette faktisk kan gå. De er ikke helt klar for det. Mm. Og det ser du at da blir det litt sånn, det kan gå, det kan ikke gå. Nå har de hatt litt, det har gått deres vei siste poengene her, og nå fikk de en ny break, og... Så du sier at det er egentlig et genialt taktisk grep å bare ta dårlige passninger? Nei, men du kan si at det kan være derfor at TFK ikke klarer å helt stoppe dem. Ja. Fordi de ser ikke at den passningen faktisk kommer. Fiffi. Det er Lars Jakob med disken. Til Gajan. Og Eivind har disken på. Dette må jo bli mål. Ja. Da har vi den klassiske kombinasjonen som sa i starten. Eivind og Inger Ballo. Yes. To veldig rutinerte spillere som spiller mye sammen. Inger Ballo spiller også mye discgolf. Men vi kan ikke holde det mot han, han er fortsatt en hyggelig person. Han er fortsatt en hyggelig person. Det må være greit. Man må få lov å ha et par problemer i livet. Det må man. Da skal vi se her. TFK er jo et veldig, jeg skal ikke si kjedelig lag. Men de har liksom ingen fiffige taktikker eller sånne lure strategier. De bare spiller veldig god frisbee. De kjører give and go, og de kjører enkelt man-defense, men de er veldig tett på marken hele tiden. Så det er vanskelig å komme rundt i. Men det gjør at det er lite sånn, det er lite vi kan diskutere. Og en tar mottak. Ja, bra fast. Får du skåren her nå? Vil det komme en nydelig blokk. For TFK. Faller NHO litt i det vi kaller TFK-fellen, for de er litt for opphengt i å score. Vi kaller det målkortet. Mm. Jeg vil kalle det TFK-fellen. Give and go, bra der mellom Steiner og Magne. Magne har disken, erfaren spiller til Vilde. Og Vilde. Passing til Eivind. Her var det en call. Oi. Ja, ok, vi er kjapt igjen. Vi er kjapt på. Det var en foul på disken, tror jeg. Magne har disken, senter til Jørs Jakob. Steinar. Magne, Vilde. Og her går det rett til Eivind igjen, som må sånn. Her ser du en liten klassisk feil for nummer 1 der. Nummer 1 står og ser på disken. Det vil si at Eivind kan gjøre hva som helst bak ryggen uten at han vet det. Da er det lett å bare ta et skritt i siden, så får du i sidesynet. Snu hodet feil vei. Så kan du gå hvor du vil.
Ja. Det er jo... det ser jo ikke lyst ut dette her for NH. Stillingen er 5-2, men det var faktisk 3-2 på et tidspunkt. Så vi kan jo håpe at NH finner de marginene som de trenger for å komme opp igjen et par poeng. TFK har vist at de ikke klarer å spille helt stabilt. Så det kan fort skje noe her med, hvis det blir noe flere brudd til, til NH. Jeg tror ikke hvis NH klarer å være litt mer presise, ha litt mer sikre passninger. Oi, oi, oi. Det er en nydelig forsøk fra nummer 6 der. Er det nummer 6? Ja, nummer 6 der. Nummer 6. Som vi selvfølgelig alle vet heter... Ah, nei. De har... Da kan vi også rapportere at NHH-laget... Vi kan da rapportere fra, castingboden at NHH ikke har skrevet nummer på, lagarket sitt. Så vi har ingen anelse hvem som er hvem. Nei, vi vet hvem Ari og Joel er da. Siden de har spilt på litt ulike lag, så kjenner vi kanskje godt fra før. Ja. Det er faktisk deres eget feil at de ikke får en shoutout når de gjør noe bra. Hvis vi ser den høyeste på banen der, på NHI, han heter Tim, tror jeg. Han heter Tim? Ja. Ellers er jeg helt usikker. Ok, ja, men det, vi får se. Oi, der oi. Ser vi det vi snakket om i starten, at de ikke vant med så lavt takhøyde. Ja, det er Ingar som prøver å se på en fiffig pull og ender opp med å treffe taket. Da får NHH lov å begynne med disken der, rett under der som traff taket. Og det er jo en ekstrem fordel å begynne så lenge opp på banen. Og til Tim. Fiffig passning. Står litt og ser. Igjen har litt lyst til å score. Ja, jeg skal godta det. TFK-fellen var ikke helt fellig denne gangen. Nå hadde han nok... han ventet lenge nok til at han fikk en fin passning, selv om dette er en risikabel passning. Jeg vil strekke meg til å si at det var ikke en passning jeg hadde vært solgt av til. Nei, men det er jo dette vi ser om uventet ting da. Vi ser jo at TFK-spilleren hadde ryggen til der passningen gikk, og ventet ikke at den skulle komme mellom folkene der. Fy. Vi ser her om TFK, om NH klarer å finne på noe lurt i forsvaret. Nydelig forsvar nummer 7 der. Guyen bare står og ser på disken. TFK-fallen, det gikk bra. TFK-fallen gikk ikke denne gangen heller. Nå ser vi det vi snakket om, at her fikk de litt marginer på sin side, og det står faktisk 6-4 i stedet for 6-2. Nå kan vi rapportere at nummer 7 heter Mark. Han heter Mark. Det har vi funnet ut. God ting. Har vi en pen som skriver? Nei, vi har ingen pen. Det er synd for de som er neste. Nå skal vi se her. Det er meg. Vi skal ikke kaste de neste. Der var faktisk i tak igjen, så det, alt teller selv om den ikke får andre retning. Kom litt bort i nettet. I taket, så Magne får lov å gjøre akkurat det som NH nettopp fikk lov til. Begynner på siden. Eivind har disken. Han ser på målet. Du så han ser på målet. Går til Vilde. Ingar. Ja, vi ser. Og der kom vi en blade. Risikabel, rett i hodet der. Litt ambisjøs blade. Rett i øyet, går dette bra? Albu i øyet her? Nei, han slo disken i øyet. Han slo disken i? Han blokkerte med fjeset. Det er dedication. Jeg tror den ene slo disken i øyet for den andre. Det er jo ikke hyggelig, de var jo lagkammerater. Ja, heldigvis. Nei, de var nok begge ivrigst fra den defensen. Da ser vi Ingar stå opp. Og der ser du Magne bare snapper den opp på en upresis passning. Ingar, disken har vi skåret. Treffer Gajan. Nei, jo. Det står 7-4. Veldig bra spill her fra TFK. Veldig bra spill fra begge lag, egentlig. Altså, jeg synes NHH er absolutt inne i kampen enda. Ja. Veldig imponerende av folk som ikke er vant til å spille med hverandre, og pushe norske seriemesterne så langt. Det synes jeg absolutt. Ja. Da får vi se hvilken... det TFK gjerne gjør, er å bare prøve å løpe ned. Vi ser om... det jeg har hatt veldig lyst til å se fra NHH. Det er litt for langt. Litt sånn diskusjon, litt bare sånn en planlegging av hva er det vi gjør feil, hva er det vi... Vi så kanskje, for de som så Stormkast Pancake-kampen, forrige kamp, så vi ofte at Stormkast sto i en ring og diskuterte hva skal vi gjøre dette poenget, og hvordan skal vi... Mens NHH, når de går tilbake, så er det ingen diskusjon, ingen liksom... De går og stiller seg på linjen, tar opp armen, sier de er klar. Jeg ser at det er litt sånn problemløsningsevne fra dem. Ja. Og det er kanskje fordi de mangler en sterk, erfaren leder, som kan tenke litt taktisk og ser hva TFK gjør. Det er jo vanskelig det med i ultimøtter, at man ofte ikke har en egen trenerstopp i linjen, som kan ta disse taktikkdiskusjonene. Så krever det at de kapteinene som er på banen faktisk klarer å se taktikken til andre laget, klarer å
finne på noe som kanskje kan hjelpe. Mm. Vi så jo på Stormcast Pancake-kampen i sted, vi prøvde mye rart Stormcast, men Pancake var nok det bedre laget uansett. Det jo realiteten, men det fortsatt viktig å prøve. Her ser vi et nytt av disse kastene. Her ser vi et nytt av disse kastene som man ikke tror de skal kaste. Og de hopper etter den. Og så har de marginen på sin side. Men så sykt deilig det føles å ta imot denne. Så sykt deilig det er. Sykt deilig. Så sykt deilig det er å bare sånn, du tror at, nei, det er 14 folk mellom meg og disken, og så får du disken likevel. Det er en så god følelse. Du ser en hopper etter disken, kommer 2 centimeter unna, og så ligger den rett i fingrene. Ja, det, jeg elsker den. Og så den feiringen da foran er bare toppstemning. Det er derfor man spiller Ultimate. Ja. Og det er jo, altså, det er tydelig. Dette laget er jo fra Bergen. De er jo bare de moralske vinnerne. Litt uheldig pull der, så da får Magne begynne med disken fra midten av banen. Jeg kan si litt om det med dommingen her. Vi så jo en tidligere kamp mellom NHH og Bærum Discoff-klubb. Eller Fiskeklubb. Langpassning her til Kajan! Denne kampen her spiller NHH mye bedre spirit. Og jeg synes også TFK har veldig rent spill. Så lite fysisk kontakt. Og de spiller fint og rent. Da var Gajan litt uheldig med mottaket sitt. Litt for opptatt av hvor linjen var, og lande inne. Åh, bra! Oi, oi, oi. Og der kom han rett igjennom. Samme mottaket som i sted. Nå føler han seg helt på topp. 2 mål på rad. Stillingen er 8-60 i kampen enda, Håkon. Dette kan skje. Dette er helt glimrende stemning. Ja. Det her er... Og sentret, han satt på rumpen. Se på det smilet. Han satt på rumpen når han sentret. Ja, se på det smilet på nummer 6. Ja, han heter Johannes, har vi funnet ut. Han heter Johannes. Glemmer det. Neste gang NHH skriver på tingen dere. Ja. Nei, ja. Jeg kan rapportere at Johannes er adoptert fra Filippinene. Det er hyggelig å vite. Nå skal vi se her. Aria på disken. Prøver å være forsvaret for Magne. Eivind mottar. Sender til andre Eivind. Ingar er fri. En ute, og der ser vi noen hopper rett på ut av banen. Jeg kan si at det er litt... Oi, sa han, det er dobbelt der. Det ser ut som han har det fint. Det så veldig ut som han landet ute for meg. Ja. Det er vanskelig å si. For det jeg ser på, kan dere bare spole litt tilbake og se om han var inne eller ikke. På streken er altså ute. Er det da en diskusjon som pågår, hvor Inga mente han var inne? Du ser han står og markerer hvor han trodde han hadde tåret. Noen som mener at han var ute. Ja. Da er det samme situasjon som NHH var i tidligere kampen, hvor hvis de blir enige, så får Inga lov å score. Eller da blir man enig med at da har Inga skåret det. Hvis man er uenig, så går disken tilbake til den som sentrer. Da er man enig om at det ble mål. Inga var såpass sikker på at han var inne, at NHH sier ja, vi så ikke like godt som deg. Jeg hadde betalt gode penger for å se playback av det der, for jeg hadde veddet på at han var ute. Kan godt være han var på linjen veldig close. Vi får beskjed her på siden at det er andre som så den ute, så dette er nok... Få melding fra produsenten vår, han også synes han var ute. Så det er litt kontroversielt akkurat den... Der er det jo litt relevant, for vi har jo da meninger om hva som skjedde. Altså, hvorfor står ikke vi og skriker hva som skjedde? Nei, altså det som er at når vi er dommere selv på banen, så betyr det at selv om noe annet objektivt sett var riktig, så det er alltid den beslutningen som skjer på banen som er riktig. Så det vil si at selv om jeg ser og synes at noen har gjort en feil på noen andre, at de er utenfor eller ikke, jeg kan ikke si noe, er det de på banen skal finne ut om det er riktig. Så lenge de er enige eller uenige, så er det det som står uansett hva som skjer videre. Kan de si at jeg er på banen da, og er usikker? Kan jeg... Det er en nydelig mottak der. Du ser nummer 6 er fremdeles involvert sammen med nummer 3 der. Det er Johannes og Joel. Ja, vi kan si det at hvis du står på siden og mener at du så det veldig godt, så kan du ta opp en hand og si, så når vi gjør det, så sier du, jeg så hva som skjedde. Mm. Og hvis de på banen er usikre, så kan de velge å spørre deg hva som skjedde, for å få et nytt perspektiv på saken. Altså, nå må jeg bare spørre, for nå står stillingen 9-7, Aslak. Og da vil jeg spørre deg, når vi begynte denne kampen, hadde du gjettet at det skulle stå 9-7? Absolutt ikke. Men vi ser her at det går på de marginene. Vi så Gajan miste en disk i Jensson. NHI får blod på tann og stepper opp forsvaret sitt veldig mer. Mye mer. Så kan vi si at det handler litt om å komme litt i flowen også i Ultimate. Mens du skårer og har det gøy, så er det lett å spille. Hvis det er mange breaks, så... Så du den lange foten fra Vilde der, og man straks er utover hele banen. Så lenge
den eneste kontakten hun har med banen er inne på banen. Den første kontakten er på banen. Så har hun skårt, så derfor strekker hun foten alt hun kan, tar imot disken, og så setter hun foten ned på andre siden. Det kalles glimmelsfell. Toe line. Og det er en av de tingene man lærer etter man har spilt frisbee en stund, så er det noe man kanskje trener på. Det å ha kunnskap, det å ha forståelse av hvor linjen er, ekstremt viktig, og en veldig god demonstrasjon der fra Vilde. Ja. Om at hun har god forståelse. Oi, oi, oi. Her ser vi en av andre av disse uventekastene som kommer. Denne gangen gikk de ikke gjennom is sin favør. Litt på marginene. Men vi kan si det at grunnen til at man trenger denne oppmerksomheten om hvor linjen er, at man kan ikke se på disken samtidig som man ser på linjen. Så da må man vite hvor linjen er til en hver tid. Ellers er det lett å bare lande en centimeter utenfor. Inga prøver seg på en fiff igjen, kommer ikke gjennom i det hele tatt, og NHH har snudd det. Her ser du nummer 1 ser etter å score, men han tar en trygg mulighet i stedet for, det er bra. Ja, falt ikke i TFK-fellen. Nei, se nummer 7 ser også litt en trygg igjen. Jordan Disken. Bra passningsspill nå. Og her går de rundt TFK så mye de vil. Nå ser vi at TFK har tre stykker, de spiller fra zone i endzone. Det gjør de, de har en... Ja, faktisk, Inga og Bayern forlater ikke, de spiller klemp. De spiller to, en på hver side. Så jeg vil si at hvis det er mye lett å ta. Det er noen som åpner til å telle hele tiden. Ja, NHH tar seg glimrende tid, bruker få oversikt over hvor folk er, hvor folk ikke er, skårer et flott mål. Ja, og det er 4 minutter gjennom kampen. Det er 10-8. Det kan skje hva som helst. Hvis kampen er over, og du leder med mindre enn 3 mål, så spiller du til noen får 1 mål opp fra det som var slutt. Ja. Mindre enn 1 mål. Mindre enn 1 mål? Så det er 1 måls forskjell da. 1 måls forskjell? Ja. Ok. Ja, nei. Jeg har ikke fulgt med på de reglene denne gangen. Det er litt ulikt for turnering til meg. Ja. Det var en nydelig pull fra NHI, så vi får langt på god tid. Kommer frem. Eivind har disken. Åh, det er en fin lav en. Men er han inne? Det er spørsmålet. Oi, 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 oi. Og det er for høyt. Det er for høyt. Inga er litt sliten, eller? Han begynner å være litt... Inga har kastet bort kanskje 5 disker i dette spillet her. Når du ser dette, Inga, vi er veldig glad i deg. Men du ser ut, du begynner å bli litt sånn upresis nå. Ja. Men vi ser det at hvis du ser på line-upen til TFK, så har det ikke veldig mange innbyttere. Det er også lov å si, det er også lov å påstå at de har... egentlig en turnover. Ja. Det er også... det er lov å påstå. Nei, det var før han kastet. Det var kålet før han kastet. Ja, det er en travel. Det er skritt i basketball. Det betyr at du løftet bakfoten din mens du kastet. Da, det kan være en måte å tjene plass på, å komme seg under forsvaren sin på. Oi, oi, her kommer en ny av disse litt desperasjonskastet. Vi ser noe. Og Eivind til Magne. Magne ser på Vilde, venter på å gå. Kastet Gaia, rett i boksen. Veldig bra spilt. Da ligger de 11-8 med 2 minutter igjen. Det skal holde hardt, men det er ikke umulig. Det er ikke umulig. Når vi begynte denne introduksjonen her, Astok, så virket jo du veldig... Ja, altså, jeg er overrasket over hvor bra NHI spiller. De står litt mot seriemesteren i Norge. Og det står det respekt av, altså. Ja. Og kan si at de har litt uorthodoxe beslutninger å kaste av og til. Men det har gått denne kappen. Det funker for dem. Mm. Og det som funker, det gjør man. Ja, helt enig. Ja. Det er veldig, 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 veldig godt jobbet. Veldig, veldig imponert over NHO. Og i motsetning til tidligere kamper som jeg så av dem, så har de spilt rent med bra spillet. Langpassning her. Nylig langpassning og går rett inn i nødvendig. Se på det smil igjen. Se på det smil igjen. Men det skal ikke fungere. Dette skal ikke gå. Eivind er på den disken. Bommer den på noen få centimeter. Plutselig er de i kampen igjen. Det er 9-11. Det er 1,5 minutter igjen. Skår de 1 mål til, så er det første mann til 12. Ja, for dette blir plutselig veldig relevant, for det som skjer nå. Nå må vi forklare det. Så hvis man leder med kun 1 poeng, og tiden går ut, ja, så spiller man... La oss ta hypotetisk. Ja. Det er 11-9 nå. NHHI får 11-10. Tiden går ut, men i løpet av poenget her, så spiller man første mann til 12. Man tar 1 opp på høyeste skåren. Okay. Så hvis de leder med mindre enn 2 poeng, altså 1 poeng eller mindre, så spiller man til 1 opp for høyeste skåren når kampene, siste poeng er spilt. Ok. Så det er faktisk veldig viktig for TFK å score nå.
hvis vi ser påskåret nå, så har de essensielt portert kampen. Da er det veldig lite NH kan gjøre, men de skårer veldig fort. Der ser vi TV påskåret, de går opp til 12-9, og da må altså NHI skåre to mål på 30 sekunder. 30 sekunder. De, vi kan vel si gratulerer TFK med seieren. Det, nå ble jeg litt lei meg. Jeg var klar for et skikkelig upset her. Men ja, det virker jo veldig som at, at det er over. Men jeg tror nok TFK måtte slåss mer for dette enn de hadde sett for seg. Mer enn vi hadde sett for oss. Mer enn vi hadde sett for seg, mer enn de hadde sett for seg. Og kanskje også mer enn NHI hadde sett for seg. Du ser at de ser fornøyd ut med kampen. Der er tiden ute. Det vil si man spiller ferdig dette poenget. Det blir enten 13-9 eller 12-10. Og der ser du TFK bryter der med en gang. Litt uflaks. Hvem skårer det siste poenget? TFK. Og det blir Steinar. Smeller inn med Steinar. Og ja, der får vi high five på god kamp. Da, da vant Trondheim Frisbeeklubb mot NHHI. Selv om NHHI er fra Bergen, nå var det objektivt beste laget. Vi må takke så mye for oss. Og håper dere ser på neste kamp. Som, og vi roter litt i papirene mens vi prøver å finne ut. Det er da selvfølgelig mellom de klassiske Ekeberg OSI. Så Ekeberg skal spille mot hvis Oslo studentidrettslag. Det er faktisk et rent Oslo derby. Yes. Da sier vi tusen takk for oss, Håkon og Aslak, og vi ses snart. Ses snart.